Velkommen til kveldsbønn i Vestre Moland kirke. Det er tirsdag kveld, og temaet er fred. Gud er med oss. Jesus er den som fjerner hindringene mellom oss og skaper fred. Kristi fred er kommet til verden. Kristi fred er kommet til verden. Gud er vår tilflukt og vår styrke. En hjelp i nød og alltid nær. Derfor frykter vi ikke når jorden skaker, når fjellene vakler i havets dyp. Vannet buldrer og bruser. Fjellene skjelver når havet reiser seg. Det finnes en elv med bekker som gleder Guds by. Den helligste bolig for den høyeste. Gud er midt i byen. Den kan ikke vakle. Gud hjelper den når morgenen gryr. Folkeslag buldret, rike og vaklet. Han lot røsten runge. Jorden skalv. Herren Sebaot er med oss. Jakobs Gud er vår faste borg. Kom og se hva Herren har gjort. Han som gjør skremmende ting på jorden. Han gjør slutt på krig over hele verden, jorden. Han bryter buer og splinter og spyd. Han setter fyr på vogner. Hold opp. Kjenn at jeg er Gud. Jeg er opphøyd over folkeslag, opphøyd på jorden. Herren Sebaot er med oss. Jakobs Gud er vår faste borg.
Herre. Vi overlater til deg problemene denne dagen. Vi legger våre byrder ned for dine føtter. Tilgi oss våre synder. Gi oss din fred og hjelp oss å ta imot ditt ord i Jesu Kristi navn. En kvist skal skyte opp fra Isais stubbe, og et skudd skal spire fram fra hans røtter. Herrens ånd skal hvile over ham, en ånd med visdom og forstand, en ånd med råd og styrke, en ånd som gir kunnskap og frykt for Herren. Han skal ha sin glede i frykten for Herren. Han skal ikke dømme etter det øynene ser, og ikke skifte rett etter det ørene hører. Han skal dømme fattige rettferdig. I rettferd skal han skifte rett for de hjelpeløse i landet. Han skal slå landet med sin munns ris og drepe de urettferdige med pusten fra sine lepper. Rettferd skal være belte om livet, og troskap belte om hoftene hans. Da skal ulven bo sammen med lammet, og leoparden legge seg hos kjeet. Kalv og ungløve skal beite sammen, mens en smågutt gjeter dem. Ku og bjørn skal beite, ungene deres legge seg sammen. Og løven skal ete halm som oksen. Spedbarnet skal leke ved slangens hule, og barnet strekker hånden ut mot ormebolet. Ingen skal skade eller ødelegge noe på hele mitt hellige fjell. For landet er fylt av kjennskap til Herren, slik vannet dekker havbunnen. Denne dagen krever sitt. Men Kristus fjerner vei av stengsel og åpner opp. Når vi roper ut i smerte. Kristus fjerner vei av stengsel og åpner opp. Når alt er bra og det går oss vel. Kristus fjerner vei av stengsel og åpner opp. Når vi trenger styrke til å gjøre det som er rett. Kristus fjerner vei av stengsel og åpner opp. Mange ganger og på mange måter har Gud i tidligere tider talt til fedrene gjennom profetene. Men nå, i de siste dager, har han talt til oss gjennom sønnen. Ham har Gud innsatt som arving over alle ting. For ved ham skapte han verden. Han er utstrålingen av Guds herlighet og bildet av hans vesen. Og han bærer alt ved sitt mektige ord. Da han hadde fullført renselsen for våre synder, satte han seg ved majestetens høyre hånd i det høye. Slik ble han mye større enn englene, for det navnet han har fått i arv er så mye større enn deres. For aldri har Gud sagt til noen engel, «Du er min sønn, jeg har født deg i dag», eller som det også står, «Jeg vil være far for ham». Og han skal være sønn for meg. Og når han på nytt fører den førstefødte inn i verden, sier han, alle Guds engler skal tilbe ham. Gud, vi takker deg for at du alltid er nær oss, i alle ting, hver dag og hver natt. Vi takker deg for gaver i ditt skaperverk, for liv og fellesskap. Vi takker deg for dine særskilte gaver denne dagen. Kristus, du som er fredens fyrste i det høye og i det lave, kom med din fred til hele verden og til din kirke på jord. La alle kriger få en ende, og all terror og vold ta slutt.
Du barn av herligheten, og barn av Maria, født i en stall, evig konge. Du kom til vårt ørkenland, du led i vårt sted. Du ble født som et menneskebarn, og lærte oss ved det å ha ærbødighet for hvert menneskeliv. Måtte vi aldri forakte, nedverdige eller ødelegge liv du har gitt oss. Hjelp oss du til å støtte og bevare hvert liv. Du barn av menneskeheten og sønn i treenigheten, mild og sterk. Du som er opphav til vår menneskelighet, bring fred til dine stridende barn. Fred mellom rike og fattige. Fred mellom troende og ikke-troende. Fred mellom foreldre og barn. Bring fred til dem vi nevner for deg nå. Herre, hjelp oss å vokte våre ord og overvinne fiendskap med kjærlighet og skape fred i kjærlighet til livets konge. Dyp fred fra de rullende bølgene være med oss. Dyp fred fra luften som strømmer. Dyp fred fra jorden med sin ro. Dyp fred fra de skinnende stjernene. Dyp fred fra fredsfyrsten. Thank you.